Oslo-avtalen ble undertegnet 13. september 1993. I henhold til Oslo-avtalen så skulle Israel og PLO anerkjenne hverandre. Og palestinerne skulle få selvstyre på noen få områder på Gazastripen og i den lille byen Jeriko på Vestbredden. Men Oslo-avtalen førte jo ikke til noen fred. Det var fordi at avtalen egentlig ikke var noen fredsavtale. Det var en timeplan, en plan for hvordan Israel og palestinerne skulle gå videre mot det palestinerne trodde skulle være målet, en palestinsk stat. Dette ble heller aldri noe av. Og grunnen var at Oslo-avtalen gjenspeilet det veldig asymmetriske maktforholdet mellom Israel og palestinerne, hvor Israel var den sterke parten og palestinerne var den svake parten. I stedet for fred så palestinerne hvordan Israel sikret seg det de trodde skulle være sitt landområde, ved at Israel bygde ut bosetninger, mens palestinerne fikk mindre og mindre biter igjen. Og etter hvert så de at hele deres drøm om en palestinsk stat lå igjen i ruiner.